hvorfor skulle jeg ikke det? Altså, jeg gikk jo i klassen jeg også. Ja, ja, jo, du gjorde det. Du driver med om dagen, da? Jeg har faktisk brukt de siste 3 årene til å utvikle en app til iPhone og iPad. Ja, visst, visst. Jeg er glede å se alle dere som kunne komme. Maria, takk for at du stelte foran dette arrangementet. La oss skåle for hva vi hadde, og hva vi fortsatt har foran nå. Skål! Skål den. Bjørsa, Trøgstad. Finalen i Norgesmesterskapet. Skolemesterskapet. Skolemesterskapet, ja. Det var hele kampen. Du så kanskje den Porsche Cayenne. Skyldig. Har ikke de samme massasjesetene og ryggesensoren som vi har gjort litt. Ja, ja. Så sånn er det den saken. Så var jeg jo også assisterende direktør i den ikke så alt for ukjente kjeden Sats. Du, ja, ja, de har jeg hørt om. Sats. Direktør. I 11 år. Intervjuet da. I 11 år? Altså, 1 år før vi gikk ut av videoene? Ja, og i all hovedsak vært hovedinstruktør da, for den heller ikke så alt for ukjente sporten judo. Og nå viser dere litt. Viser dere noen små triks fra en ordentlig mester, hæ? Første regel er å ha et ordentlig fotfeste. Kom mot meg. Ja. Yes! Ja. Ja, ja. Det viktigste er teknikk framfor styrke. Eller som jeg liker å kalle det for. Mind over body. Hæ? Riktig. Men du, prøv deg på Ove da, hvis teknikk er viktigere enn styrke. Kom igjen da, Ove! Nei da! Ove! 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 Kom igjen! Ta ikke ansvar for noen skader da, bare så Ove vet det. Har du fortsatt lyst til det her da? Alltid vær beredt. Så mens jeg var på foreningsreise i Kambodsja, så kom hun dama inn til meg. Så jeg sa klær, koffert, smykker, sko, jakke, hinne inn etter. Det er jo morsomt å ha noe til når jeg kommer hjem, da. Så det er jo bra å ha det. Jonas! Kom hit. Du? Du var fast og forelsket Gitte på videregående, var det ikke det? Du har sett han, ass. Jeg har stått og stirret på den hele kvelden for den saks skyld også, men det er kanskje min sak. Hæ? Det var hvertfall den som var mest forelsket på videregående, det er jeg sikkert lyst. Men det er ikke noe gærent i det. Så det er ikke noe i veien med at du var forelsket. Hæ? At du var forelsket, det er liksom ikke din feil.
Hva faen det som problemet ditt egentlig? Hæ? Men, Hva med barn og sånt da? Som, ja. Det er ikke noe barn på gang dere. Nei. Det går bra med deg, Jørgen. Ja. Men det er jo klart. Hvordan er det da? Gitte, er du like interessert i biler som Ronny, eller? Nei. Du må ha tatt opp litt av et lån for å kjøpe det. Ja. Den strøkende Porsen. Går det, gutta? Jeg har ikke lån. Kjøpte du den? Jeg trodde det var din bil, jeg, Ronny. Du sa at det var din bil? Nei. Det har du aldri sagt. Og sen Porsen, du sa i sted når vi var oppe og testet den selv, og så sa han at det var hans bil, men den er ikke min. Hva med Gran Turismo 6, da? Ferrari Rocher og... De har du kanskje? Ja, Jonas. Skøyeren, Jonas. Jævlig fin Porsen. Hei alle sammen, jeg vil begynne med å takke Aisha og Maria for den fine invitasjonen. Jeg møtte faktisk Ronny helt tilfeldig utenfor NAV. Sa han at dere hadde planlagt å ha det her en lang stund da. Og jeg vet egentlig ikke hva som er verst, om dere glemte meg, eller om dere absolutt ikke ønsket å ha meg her i det hele tatt. I alle fall så har jeg lyst til å dele et minne. Så jeg fikk faen meg aldri komme på fester. Det var ingen som ville henge med meg. Hva faen er det du rister på hodet for i år? Er det bare jeg som synes det der er helt irrasjonelt? Hva faen mener du? Og så mener du at jeg ikke ble oversett? Spesielt av deg og Olli og Christian og Adrian og William? Hæ? Er det det du mener? Ja. Jeg mener at du husker feil. At ikke vi fryser ut, at det var du som var arrogant og taus. Vet du hva? Faen, du, nei, la meg snakke da. La meg snakke da. Det jeg sier er bare at dette er kanskje din oppfatning. Det betyr ikke at vi faktisk frøs deg ut. Det betyr ikke at vi ikke inviterte deg til fester. Hæ? Vi hadde aldri noen pakt om å holde deg utenfor, hvis det er det du tror, Jonas. Er det det du tror? Altså, er det ingen her som har noe å si? Det her? Du, jeg kan ikke huske at det var så ille som du skulle ha det til. Men jeg kan ikke huske at dere har inkludert han heller. Og grunnen til at du ikke ble invitert er jo fordi at vi har arrangert alt på Facebook. Og du har jo ikke Facebook. Så, men det, uansett så var det jo hyggelig at du kom da. Jeg syns i alle fall at en voksen mann kunne vært modig nok til å komme og si unnskyld for å ha ødelagt 3 år av mitt liv. Veien går ut mot havet, der drømmen blir sammen.